I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan fikse en skjev horisont. Og da må vi som alltid gå til beskjæringsverktøyet, eller Crop Overlay, tastatursnarveiet R på tastaturet. Og når vi kommer inn til dette verktøyet så får du opp brukerpanelet her. Og her har du et verktøy som heter Straighten Tool, og ved hjelp av dette verktøyet så kan du korrigere en skjev horisont. Og det fungerer på den måten at jeg klikker for å ta med meg verktøyet, og så må jeg tegne en linje langs denne skjeve horisonten, og når jeg slipper musepekeren nå, så vil Lightroom korrigere dette bildet basert på denne linjen jeg har tegnet. Og da blir bildet automatisk korrigert og beskjært. Så hvis jeg nå trykker Enter på tastaturet, eller jeg trykker her, så er dette bildet både beskjært og har nå en rett horisont. I tillegg så kan du korrigere skjeve linjer i et bilde ved hjelp av vertikale linjer. La meg vise deg hva jeg mener. Hvis jeg nå går til et bilde, for eksempel dette her, så kan jeg klikke på dette verktøyet, gå til Angle, og i stedet for å tegne en horisontal linje, så skal jeg tegne en vertikal linje. Så da skal jeg lure på om jeg skal følge denne delen her av bildet. Og da er jeg nødt til å gå litt nærmere skjermen, så nå forsvinner jeg litt fra mikrofonen, bare for å sørge for at jeg tegner en linje som faktisk følger denne bygningen. Noe sånt som dette, tror jeg. Når jeg slipper da, så korrigeres dette bildet her basert på denne vertikale linjen jeg har laget, og da ser du at vi får en korrigering med minus 0,40, og når jeg trykker Enter da, så er dette bildet her korrigert. Den aller siste måten å korrigere en skjev horisont på, la meg vise deg hvordan du gjør det. La meg finne et bilde, for eksempel dette bildet her. Det har en skjev horisont, men horisonten ikke så veldig tydelig. Og da skal vi prøve å se om Lightroom kan hjelpe oss med dette. Og for å gjøre det, så klikker jeg på Crop Overlay. Og her har du noe som heter Auto. Og da vil Lightroom automatisk prøve å korrigere skjevheten i dette bildet. Og jeg er litt spent på om Lightroom klarer dette eller ikke. Så da trykker vi. Nei, han klarte det ikke. Fordi at her er det ingen klare linjer. Så la oss se om vi kan finne et annet bilde. Dette ser relativt rett ut. Ok, la oss forsøke denne. Auto. Han klarte ikke den heller. La oss forsøke dette bildet her da. Her er det noen klare linjer i bildet. I hvert fall vertikale linjer. Så hvis jeg trykker Auto nå, da klarte Lightroom å korrigere dette, og da ser du at Lightroom mener at det skal være minus 0,31, og jeg fikk jo, var det minus 0,45? I hvert fall. Så da har Lightroom hjulpet oss med å korrigere dette bildet her, sånn at vi får rette horisontale og vertikale linjer. Og for å ta i bruk denne, så trykker jeg enten på Done, eller Enter på tastaturet. Og det var hvordan du kunne korrigere en skjev horisont i Lightroom ved hjelp av Crop Overlay. Og det er slutten på denne videoen her, da kan vi fortsette i neste kapittel.